I den norske bygda Snåsa var det en sogneprest som het Nils Mus. Han var 76 år gammel i 1718 og var veldig aktiv i krigen mot svenskene. Folk samlet seg hjemme hos han når de hadde informasjon om de svenske troppebevegelsene. Informasjonen ble så sendt videre til Trondheim og general Budde. Den gamle presten ble faktisk til så stort besvær for den jämtlandske armé at man sendte en patrulje under kaptein Longstrøm som tok sognepresten til fange. Mus ble senere fraktet til Sala og satt fanget der frem til han ble satt fri i februar 1719. 5 år senere så skriver sogneprest Mus til den svenske dronning Ulrika Eleonora hvor han klager på hvordan han har blitt behandlet. Han vil dessuten ha erstatning for alt det de svenske soldatene har stjålet fra han og ødeleggelsene de har forsaket. En annen skjebne rammet den jämtlandske soldaten Grells Winther. Han ble soldat i Offerdals kompani i januar 1718, og 1 år senere fikk han avsked. Grells Winther har forfrosset begge beina og måtte amputere dem. Da var han bare 19 år. Til tross for det henne levde han et langt liv hvor han arbeidde som smed og bonde. Han forsørget seg selv på en husmannsplass i jämtlandske Enge. Han gifta seg, fikk familie og døde like før han har fylt 88 år.